Jeg snakker om noe som ikke er reversibelt, ikke sant? Det er ditt argument. Hei! Jeg har en del ting å snakke om i forhold til et øyeblikk skal skru ned lyden på galskapen her. Det er mange forskere som sier som det er riktig at det er meldinger i. Å, herregud. Omskjæringsdebatten, vet dere, på underhuset. Yes. Jeg bare må rygge meg litt til. Det er mye bedre. Nå har jeg besluttet å prate litt om det der. Det er mange ting å si om det der. Veldig mange ting. Vi skal snakke litt om det vi snakker om da. Det er jo selvfølgelig omskjæringsdebatten, ikke sant? På underhuset nå i helgen så går jo den for fulle mugger med Osman og en representant fra FRP. Jamma Ola Smal, Jon Husdal selvfølgelig, alltid, og en representant fra det mosaiske trossamfunn, som jo også er med i antirasistisk senter. Ok? Osman Rama er lege. Jeg har tidligere gjort en video om han, da han skrev boken «Hvordan elske Norge og Koranen». Altså bare det at man trenger å lage en instruksjonsbok liksom om det, det sier jo sitt. Jeg anbefaler dere å se videoen. Norske muslimer, muslimske leger i Norge. Jeg røyker ordentlig røyk, for jeg har fått sånn el-sig, og jeg skjønner ikke noe av den der el-siggen. Det må være noe gærent med den, så jeg har sendt klage. Vel, da skal vi ta for oss dette her, fordi omskjæring av guttebarn i jødedommen, da, det er det som man hyler rundt her om nå, og som muslimen Osman, skal jeg kalle den her etter den legen, vet dere, han har liksom da rottet seg sammen med representanten fra det jødiske trossamfunn, fordi det passer han, og fordi han er muslim. Han er jo lege også, og sitter der og forsvarer dette her med alle hender, føtter og tær. Okay? Og jeg har også en del å si om dette her, som er veldig interessant å høre og sammenligne med fakta da, i forhold til hva disse sitter og prater om der. Ok? Jeg blir like sinnet hver gang jeg ser det der. Altså, jeg kommer ikke på... Hvis det først skal snakkes om, så bør vi snakke om alt sammen, og ikke bare sitte sånn og snakke i lakken, liksom som nå foregår nå. Men det skal jeg gjøre nå, jeg skal snakke om alt sammen. Så får vi se om de tør, og da tar vi det. Yes. Så, altså... unnskyld. I jødedommen da, så er liksom det den primære, viktigste plikten en far har overfor sin sønn, det er å skjære av han forhuden, ok? Og det er en sakkyndig person som da kalles inn for å gjøre dette gjerne, som kalles for mohel. Som er utdannet og autorisert da, og tilkalles da fra jødiske menigheter, og særlig Danmark gjøres dette mye. I Norge så finnes det ikke noen mohel, og vi vet jo alle at det er mange leger som har sagt at de ikke vil utføre dette kirurgiske inngrepet, fordi det er, altså menneskekroppen er skapt sånn den er skapt, og det er ingen, altså jøder og muslimer må skjønne og begripe. Altså, Allah og Jahve er jo så perfekt, sant? Det er en selvmotsigelse da, at dere føler dere må rette på noe som han har, han, hun, den det, når det gjelder jødedom, og han, med store bokstaver, har skapt, når det gjelder muslimer, ikke sant? Dere føler at dere er over Allahen deres, Jahven deres, og må rette på noe som denne har skapt, ja? Right?
Vel, det går jo mot Koranen da, som helt klart sier at Allah vet best, og Allah har skapt alt sånn som det skal være, og Allah er perfekt, og Så bare, det et lite poeng. Et annet poeng, som veldig viktig. Man hevder da at denne omskjæringen av jøder, nå snakker jeg om jødene, fordi jødedommen kom jo lenge, lenge før islam. Det er da et tegn og en pakt mellom jødene og Israels Gud, liksom da, og det skal utføres når gutten er 8 dager gammel, ikke sant? Og dersom gutten helsemessig ikke er i stand til det, når han er 8 dager gammel, så må dette utsettes til han er frisk nok, ikke sant? Mm. Også 8 dager gammel baby. Og det er da et ritual da, som utføres av en mohel, ikke sant? I Norge så skal de da ha det utført av leger. Yes. Og det er da, skal det liksom være det er et viktig bevis på å ønske om å bevare den jødiske identiteten. Det er tydeligvis at de er nødt til å gå og lemleste gutter, guttebarn, babyer, for å bevare sin jødiske identitet. Da mener jeg det er noe gærent med den jødiske identiteten, men det er noe min sak, min tanke om det. Ja, og det er jo da, det kalles for Brit Mila, omskjæringsseremonien, hvor man da utfører dette grusomme overgrepet, og det betraktes som en gledelig begivenhet som ja, nå må du vente litt som ofte etterfølges da av en stor selskap fest og så får guttene navnet sitt da ved denne seremonien mens jenter får navnet sitt i synagogen i forbindelse med den første Shabbat-gudstjenesten etter fødselen. Mm. Og omskjæring av piker er strengt forbudt i jødedommen, ok? Nå er det sånn at det er cirka 4000 år gammel tradisjon det i jødedommen. Det er bare det at det her har vært en tradisjon lenger tilbake enn jødedommen. Ikke sant? Det er en tradisjon fra områdene i Midtøsten som man har tatt opp i jødedommen. Og liksom assimilert inn da i jødedommen. Og Mohammed, han kom jo først for 1400-1500 år siden, ikke sant? Og det som ga makt i Midtøsten da, det var jo jødedom, kristendom, altså religioner som kontrollerte store folkegrupper, det ga makt. Og han plukket litt fra jødedommen, han plukket litt fra kristendommen, han var godt kjent med både jødedommen og kristendommen, Mohammed. Og han plukket blant annet da med seg denne tradisjonen fra Midtøsten. Men muslimene gjør det også med pikebarn, men det skal da angivelig ikke være en del av troen, det er en del av kulturen, og det er egentlig sant, fordi hvis du tenker over det nede i land hvor det er, sånn som i Afrika og i Midtøsten og sånne land som det, så er det klart det at hygiene ikke alltid er like enkelt. Og når du forholder deg da til steder hvor det er fuktig, altså under forhuden så er det jo fuktig. Bakterier trives veldig ypperlig der, virus og alt mulig dritt. Og de menn vet jo godt at hvis ikke de vasker seg og tørker seg grundig der, så blir ikke det så hyggelig etter hvert. Nå sitter legen Osman Rama på TV og sier at kommer med alle disse statistikkene sine da. Og i USA sier du sånn, og i USA sier du sånn. Altså han liker å bruke det i dag som et pluss. Ellers så er jo USA den store satan for alle muslimer, men whatever, det er jo akkurat sånn som Bochi, de sier de skal gjøre det. Så det er greit, det. Men han kan jo flytte til USA da, hvis han vil omskjære ungene sine.
Jeg mener, vi ikke i USA. Vi et annet land. Det sånn som når foreldre sier til barna sine at, ok, det får dem og dem lov til, sier barna, ikke sant? Så sier gjerne foreldrene at, ok, men da kan du flytte dit da, og så kan du bare, det være mamma og pappa din. For her det ikke sånn. Så sier jeg det samme til Osman, da. Til legen. Og han kommer med medisinske rapporter. Det helt riktig at hvis man ikke har en god hygiene, så det store fordeler ved omskjæring. Det sant. Nå det slik at i Norge har vi god hygiene. Vi bor ikke i Afrika, i sandområder i Sahara, eller i Midtøsten, hvor det problemer med det. Og det heller ikke lov å ha sex før du 16 år. Det en seksuell lavalder her i Norge. Vi driver ikke med barnebruder, vi driver ikke med den type ting. Vi har ikke de tradisjonene der, og vi har ikke tenkt å få dem heller. Så altså, jeg kan skrive under på det Ranen sier, at legen sitter her og sier, den muslimske legen sitter og sier at det store fordeler dersom man lever i slike conditions da, som jo dette har oppstått i, nede i Midtøsten, hvor dette har vært en skikk i mange, mange, mange tusen år før jødedommen og islam kom til. Men ikke her. Ikke her. Og det som problemet da, er jo at det det jo ikke lenger et... altså, det som han vil ha det til, at det også her store fordeler med det, liksom. At man ikke kan få human papillomavirus og cervixkanser, altså livmorkreft og så videre, så lett. Det jo riktig, dersom den mannlige partner ikke har vasket og sørget for skikkelig hygiene. Men det gjelder jo, da blir jo dette et hygieneproblem, faktisk, og ikke et problem med hvordan man skapt med forhud. Forhud har en funksjon, og da vil jeg si til den legen på underhuset at du må være absolutt enig i at dette ikke noe annet enn et hygieneproblem, faktisk, da. Når det gjelder Brit Mila, som den jødiske tradisjonen da, som kom før muslimske, hvor de da skal omskjære, så nå vil jeg fortelle dere teologien bak det, for det veldig interessant, og det veldig få som vet, egentlig. Det jo sånn at Paulus og pave, nå husker jeg ikke hvilken pave, altså uansett, men det er ikke nødvendig å være omskjært for å være kristen, liksom. To stykker sa det, ok? Og det å gjøre noe sånn med kroppen sin, det en vanhelligelse av kroppen og Guds tempel, ikke sant? I kristendom. Tatovere deg og drive med sånn piercinger og endre på Guds skapeverk, liksom. Det jo ikke noe man skal drive med i kristendommen. Ikke sant? Bare sier det først. Så kommer jeg til Brit Mila, som den jødiske, mosaiske greia da. I Mosebøkene så står det jo veldig klart at flere som ikke vet det, så har dere jo i hvert fall, hvis dere husker barnelærdommen deres på skolen, da. Skapelseshistorien og Adam og Eva og sånn, ikke sant? Og Gud skapte jorden, og så skapte han Adam og Eva, og så videre, ikke sant? Men det som dere ikke lærte på barneskolen er følgende. Unnskyld. Det følgende at... Eva var ikke den første kvinnen, nå kommer teologien. Eva var ikke den første kvinnen som ble skapt. Nei, hun var den tredje kvinnen som ble skapt. Ok? Den første kvinnen som ble skapt, det Lilith. Skrives L-I-L-L-I-T-H. Og det av dette som Brit Mila i jødedommen kommer fra. Nå må dere følge med.
Lilith, hun var egentlig den første feminist. Hun ga blanke faen i, gadd ikke å være med på å ligge underst, og gadd ikke å finne seg de reglene til Adam og Gud og hele pakka, så hun gadd ikke å være i Edens hage, hun rett og slett, så hun bare stakk jo. Og da ble hun dømt til å være en demon, skjønner dere. Ja, veldig, veldig spennende dette her. Demon da, demon Lilith. Mm-hmm. Og så jeg kommer tilbake til dæmonen Lilith, for det er veldig viktig i forhold til den mosaiske troen og hvorfor de gjør dette med guttene og sånn. Når det gjelder den andre kvinnen som ble skapt mellom Eva og Lilith, så har ikke hun egentlig navn, hun, for det at hun ble bare egentlig kalt i teologien for hun andre, fordi Gud skapte jo henne liksom da mens Adam så det. Og da ville ikke Adam ha noe med henne å gjøre, fordi han så hvordan hun ble skapt. Så dermed røyk hun ut. Og så skapte Gud Eva av Adams ribben mens han sov, fordi da så han det ikke, og da aksepterte han Eva, og Eva hun hadde ikke noe problem med å ligge underst og innfinne seg med reglene da. Mm. Sånn var det. Og Lilith hun var jo demon, ikke sant? Og jødedommen da, så du kan si da i motspøkene, Toran, ikke sant? Så er det sånn at de plasserte et sverd under sengen til den baby, den guttebabyen som var nyfødt da, i de 8 dagene før de skulle gjøre denne jævla omskjæringen av denne stakkars lille forhuden til denne ungen, ikke sant? Fordi i de 8 dagene så er det slik at da var barn i fare for å bli tatt av Lilith. Mm-hmm. Skjønner? Så da skulle det sverdet beskytte mot det. Ja da. Og når barnet var omskjært, altså fjernet av kirurgisk forhuden, ja nei, da var barnet safe for Lilith. Get it? Mm. Og det er grunnen til hele styret. Og jeg er så utrolig, jeg blir helt sånn der, jeg får helt sånn, å herregud. Altså hvis vi skal prate, altså nå sitter de og sier der at, ja er dette her egentlig et forbud mot jødedom og islam i Norge, eller er det et forbud mot omskjæring? Altså, egentlig spiller ikke det noen rolle. I Norge driver vi ikke og kirurgisk gjør sånn på småunger, fordi det er barnets valg. Det er veldig mange voksne menn som har kommet, som har blitt voksne og egentlig har fått store problemer fordi det har blitt, fordi de ble omskjært som barn, og de har går i, får sånn der med gå med vekter på penisen sin for å dra ned den huden som er igjen, for å få tilbake forhuden sin. Og det er egentlig et stort problem for veldig mange menn verden over, så det der kan jeg ha gått tidligere dokumentasjon på. Hvis dere vil se det. Medisinsk dokumentasjon på. De har også fått, det er veldig mange som også har fått psykiske problemer, fordi de ikke fikk velge selv. Det ble bare gjort for dem, det valget der. Så det vi egentlig har her er, det er helt irrelevant om dette her er egentlig et forbud mot islam og jødedom, eller egentlig et forbud mot ditt og datt, eller hva. Fordi faktum er at i Norge omskjærer vi ikke, dere kan tolke det som dere vil da, jøder og muslimer. I Norge så gjør vi ikke sånn med unger, de kan få omskjære seg når de blir gamle nok til å velge selv, hvis det er det de ønsker, men jeg vet jo at det ikke passer inn i deres... Ja, du liker å kalle det tradisjonene, du er representanten fra mosaiske trossamfunn der, jeg sier teologi. Og det er jo tradisjon, men det er jo teologien bak som har dannet tradisjonen, ikke sant? Og, ja, nei, jeg synes ikke egentlig man skal overhovedet gå inn på dette her med om det er et forbud mot muslimer og jøder i Norge, fordi
Du kan ikke drive og si sånn, jeg vil, eller det og det er en del av min religion, og når vi har en lov i Norge som sier at sånn og sånn gjør vi ikke, på grunn av å beskytte barnet seg, og barnet må få velge selv når det blir gammel nok, så kan ikke folk komme trekkende med sine religiøse påbud og tradisjoner og prøve å gjøre dem på det, altså på bekostning av unger og andres liv. Sånn kan vi ikke ha det. Så dere får bare, altså sånn som vi sier til Osman Rana, eller Osman Rama, jeg husker ikke om det er Rana eller Rama nå, han på TV2, en muslimsk lege, han får jo bare reise til USA da, til store satan der, bo der. Hvis han ønsker å omskjære ungene sine, og ikke, det var masse som vi har, vi gjør ikke det her, ok? Og vi skal ikke gjøre det her heller. Vi vil ikke ha det her. Vi vil ha et forbud mot det, fordi vi vil at barn skal kunne få velge seg om de skal eller ikke skal omskjæres, ok? Om skaperverket, kroppen deres skal endres på eller ikke. Det vil vi at de selv skal få velge når de er gamle nok. Punktum. Finale. Og hvis noen har noen spørsmål om dette, så er det bare så bra. Jeg kan godt lage en oppfølgingsvideo. Men jeg tror dette holder sånn i første omgang, og jeg håper FRP får med seg at det er viktig å også få med seg den teologiske bakgrunnen der, og når det gjelder også dette her med humant papillomavirus som man prater mye om der, anleggen, så vil jeg bare si det at det er ingenting, når vi skal snakke om det og det, så er det jo det er tydelig at det er et hygieneproblem og ikke noe annet. Pluss at man kanskje da også har et problem med menn som kanskje burde la være å ha sex når de ikke klarer å vaske seg heller. Så er det jo også sånn, rent bortsett fra det, at human papillomavirus også er første spreder for eksempel lungekreft. Jeg røyker nå en ordentlig sigarett, for jeg har som sagt ikke denne el-siggen der. Det er flere som dør av kreft i lungene på grunn av seksuelt overførbart human papillomavirus, som også lager cervixkanser, som Osman der nevnte, enn av røyking. Så. Det kan dere bare google og sjekke selv, hvis dere vil. Not a problem. Alt jeg sier kan dere bare sjekke. Nå sender jeg denne her ut til Yama Wolasmal, programleder i Underhuset, redaksjonen Dag og Tid, avisen til Hustad, til jeg legger det til Osman. Ja, han er jo dritsur på meg, så jeg vet ikke om jeg får lov. Han har blokkert meg på Twitter, fordi han driver med noen sånne jævla ekstremistiske, hellig kunnskap, noen sånne der muslimske greier, sånn. Der, hvis du går inn på Twitter-kontoen, så ser du det. Se litt nede for dem. Så sender jeg det også til FRP og presse og regjering, så håper jeg dere får med dere det. Ha en fin kveld videre.